Halleluja. Takk og lov. Nå er vi, da er vi her igjen. Halleluja. Så nå har jeg slettet. Hver gang jeg sender så må jeg slette Messenger. Og så setter jeg telefonen på lydløs. Og så må jeg sette telefonen på sånn flymodus. Amen. Det er Tony, vet du, som er i Fredrik. Amen. Glad du... Takk Jesus altså for at dere henger med her. Det er så kult. Tusen hjertelig takk for at dere henger på. Amen. Halleluja. Jeg elsker dere alle sammen i Jesu navn. Det er så stort. Det er så stort. Her vil Lukas også. Amen. Gud velsigne deg, vet du. Snorre Yttervegg og... Nei. Snorre, ja. Og så har du Nikolai. Amen. Takk Jesus. Halleluja. Riktig, riktig god kveld alle sammen. Og jeg er så veldig lykkelig for at dere følger med på det arbeidet her. Troy var det, ja. Unnskyld. At dere følger med på det arbeidet som skjer nå. Dette er veldig spennende, for Gud har virkelig blåst i seila. Amen. Og da tenker jeg på så svær seilebåt. Da har du Levis Ministry, som har seilebåten, forstår du. Og så har du at den hellige ånd, seila. På den seilebåten, det er visjonene. Det er visjonene. Så hele seileskuta, det er Levis Ministry. Og du vet at det er en... Og så er det tre master på en seileskute. Det er tre master som står for tro, håp og kjærlighet. Og så på de mastene der sånn, så har du... Amen! Halleluja! På de mastene så har du masse seil. Og seilet er festet på tro, håp og kjærlighet. Og de seilet er visjoner. Visjoner betyr det at den ene visjonen jeg har, Norge skal bli frelst. Den andre visjonen er jo det at vi skal tilbake til fremtiden. Halleluja. Og det mener jeg at vi skal tilbake til den tiden Jesus lever. Du skjønner at kirken... Og menigheter har bare egentlig sklidd ut av sporet. De har mistet tråden, de har mistet veien, og de har masse tull i menighetene nå. Jeg sier ikke at det er bare tull, men mye tull som ikke er bibelsk. Og da har de sklidd av veien. Forstår du? Nå har de masse programmer, og så har de mye show. Det er ikke bibelsk i det hele tatt. Så det er en av våre visjoner, Levis Ministry, det er også å få... Og så komme tilbake igjen på Jesus sin tid. Og hvorfor er det så viktig? Jo, det er fordi at på den tida så skjedde det fryktelig masse kule, spennende ting. Og det var nettopp det Jesus gjorde. Han kastet ut demoner, og han helbredet syke og gikk på vannet. Og så etterpå Jesus har gjort alt det der, så sier han at dere skal gjøre større en ting enn det jeg har gjort. Ja, Jesus sier, dere skal gjøre så mye, mye større ting enn det jeg har gjort. Og derfor er det en av våre visjoner, det er at vi må tilbake igjen til boka, der Jesus holdt på. Alle de mirakler og tegna under. Det vi må tilbake til dit. Det er det som funker. Det er det som er spennende. Du tenk deg selv, du går på byen, og så går du forbi en gammel tante som sitter i en rullestol. Og så kjenner du, så ser du for det bildet i hjertet ditt, og så ser du at den dama reiser seg opp av rullestolen, og så begynner Herren ånd, og så begynner Gud å deale med deg, fortelle deg at, du, legg hendene på hendene, jeg er klar, sier Gud, jeg kommer til å reise hendene opp, hvis du legger hendene på hendene, jeg er klar, sier Gud, jeg gjør det, jeg lover deg, jeg gjør det. Ja, sånn som Jesus, han gjorde det, og så puff, og så reiter de seg opp. Ikke sant? Så Gud legger et bilde inn i deg, og så har du, wow, ja, kanskje det. Og så går du bare bort og gjør det, blir bra i Jesu navn, bare, wow. Du skjønner, du gjør ikke noe, det er Gud som gjør alt sammen. Og når det mennesket har blitt helbredet, så sier jeg, ha det bra, Jesus elsker deg. Og så går du videre. Forstår du meg? Du skjønner at det, der var Jesus. Og Jesus sier at dere skal gjøre større tegn enn det jeg gjorde. Ok, så da sa Jesus at dere skal gjøre tegn. Han sa det. Dere skal gjøre tegn. Men han sa også, dere skal gjøre større tegn enn det jeg gjorde.
Så vi skal gjøre tegn. Amen. Og Gud helt klar. Wow. Han har sittet i mange, mange år. Gud har sittet alt for lenge og kjedet seg, for han ønsker å ha mirakler rundt i Norge. Han gleder seg, han kjeder seg hvis ikke han får gjort noen mirakler. Og sendt noen engler og gjort noen sprø ting, for Gud vil det, gjennom ditt liv. Halleluja. Så det er så fint det at vi prater om dette her nå, så at du får en forståelse av det. Det her visjoner. Det noe Gud har lagt inn i mitt hjerte, at sånn skal vi gjøre det, og det skal vi gjøre det. Og da har vi seila på plass på skuta vår, som Levi's Ministry. Halleluja. Det er mange forskjellige visjoner jeg har der. Det ene også da husmøter. Jeg vil reise rundt i Norge og besøke byene deres. Og så når jeg har gjort det, jeg reiser rundt i byene der, og så blir det da husmøter i byene deres. Det en visjon. En annen visjon at jeg vil reise rundt i alle skolene. Når jeg begynner å reise rundt med den der kule bilen min, råtassbilen min, vet du, da skal jeg... Ja! Mikael, vi blir frelst i Jesu navn. Amen. Halleluja. Det bra. Så det visjonene, og jeg vil reise rundt på skolen og komme når det fri kvarter, eller når skolen ferdig, da står jeg med mikrofon, og så preacher jeg ut. Alle barna kommer til meg, og jeg legger hendene på dem, jeg helbreder dem i Jesu navn. Amen. Og som jeg springer før politiet kommer. Nei. Så det her det er visjoner. Reise rundt, og så vil jeg at vi må tilbake til fremtiden. Det visjoner, og at vi skal leve på den måten Jesus gjorde, det visjoner. Amen. Og at å lære dere å gjøre og leve sånn som Jesus gjorde. Det visjoner som vi har. Vi har mange flere enn det, men jeg kan ikke prate alt sammen her nå, men jeg skal ta det etter hvert. Men det jeg sier nå, det seileskuta. Da kommer seila på plass, forstår du. Et seil for hver visjon. Da er skuta sjøsatt, og seila oppe, og nå venter vi på vinden. Vet du, den vinden som blåser der, det den hellige ånd. Ja. Amen! Glory! Halleluja! Det den hellige ånd som blåser. Og når den hellige ånd blåser, så blåser den i seila. Og seila visjoner. Og visjonene får skuta Levi's Ministry i bevegelse. Nå begynner skuta å bevege seg, som Levi's Ministry. Amen. Kan du gi meg et skjold, solid bevis på at Jesus finnes? Ja, se på Israel. Amen. Glory to God. Og da begynner visjonene også å flytte på skuta. Amen. Glory to God. Jonas går på vannet i Jesu navn. Det så fint. Halleluja. Og var det en som spurte om spørretime? Det skal vi også ha en dag. Amen. Halleluja. Men i dag så har jeg lyst til å prate om hva en råtass. Men jeg har lyst til å... Jeg vil fortsette der jeg nå. Og det handler om visjonene. Halleluja. Og da kommer bevegelse, vet du, på Levi's Ministry. Amen. Så det veldig mye nå som skjer nå. Det veldig spennende ting. Nå har den hellige ånd blåst i seila, og nå er det full fart på skuta i Levi's Ministry. Og jeg vil bare si det at... jeg sitter for det meste. Jeg har jo noen herlige brødre med meg. Jeg har min elskede far. Det Helge Jensen. Han i gruppa her som administrator. Og han har vært veldig mye aktiv i å svare på deres spørsmål og vise dere kjærlighet og respekt og forståelse. Han en veldig herlig person. Og det min far, det Helge Jensen. Han i gruppa her. Og jeg har en herlig søster med meg som heter Heidi Albrigtsen. Og Heidi også veldig aktiv i gruppa, som dere ser. Hun legger ut masse, og det veldig fint, og jeg så stolt av det hun får til.
Og videre så har vi da ei søster til, og det Tone. Og hun veldig aktiv, og hun også, hun legger ut masse herlige ting i gruppa. Så det vi som fire hovedpersoner nå i gruppa. Vi har også noen herlige, jeg husker ikke navnet på dem, men vi har noen moderatorer der, og det jeg så glad for at vi har. Så det vi er fire som har som administrator der, og så har vi moderatorer der. Amen. Så det så fint, vet du. Så det staben vår som består av dette her. Og så det slik at vi ønsker å få til så mye som mulig på en kort som mulig tid. Og det ikke bestandig vi lykkes i det. Nå ble jeg veldig tørst. Og det ikke noe øl. Det brus. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ja. Troy, spør om å bli administrator. Nei. Administrator, du skjønner det at... Du skjønner det, Troy, at administrator her, det bare de som nærmeste vennene mine. For at en administrator kan... har en sånn autoritet at han kan finne på mye rart. Blant annet å hive meg ut av gruppa. Det vil jeg ikke, vet du. Kan fort, bare sånn, og så har du stjert gruppa. Det tør jeg ikke. Så det bare mine egne venner som tett inntil meg, som får lov til å være administrator her. Men moderator, ja, kanskje. En moderator, sånn som moderatorene mine, de nødt til å være åndstøpt. Betyr ta de tunger. De har gitt opp sitt eget liv. De lever bare for Jesus, og de bare råtent på Jesus. Amen. De fulle av Guds ord. De skammer seg for Jesus Kristus. Og de aktive i gruppen til å legge ut bibelord. Og de svarer på spørsmål. Og så de med i bønn for alle de som i gruppa her. Og jeg vil si det at det sånn som jeg lærer opp moderator der, så det at vi skal være i den gruppa her med kjærlighet. Først og fremst så hjelper dere alle sammen. Vi veiarbeidere her, så vi her for å vise kjærlighet og respekt og hjelpe dere. Så at dere får en forståelse at Jesus elsker dere, at det veien til himmelen. Derfor så vi her. Men dere rebelske og bare tuller og forstår ikke at vi snakker til dere, så har de en myndighet til å kaste folk ut, forstår du. Hvis det folk som her rebelske, og de skal bare være ekkel og gjøre uspiselige ting, da blir de lempa ut, forstår du. Sånn at vi ivaretar interessen som den som ønsker å være her. Så jeg spør om forståelse for dere som her, at det noen her som ikke frelst ennå, så at de kan skrive litt tull i gruppa. Ha forståelse for det. Ha forståelse for det. Vi redder ut så godt vi kan, men ha tålmodighet for at de egentlig blinde. Hedninger i gruppa her, så, de som ikke frelst, de har Satan forblindet. De forstår ikke noe åndelig. De er steinblinde. Så vi som frelste, vi må bare tilgi det at de skriver tull av og til. Og så må vi bare hjelpe dem. Jeg oppfordrer dere som med. Wow. Jeg oppfordrer dere som åndelige brødre, at dere med og så bidrar til å be andre til frelse. Vær i bønn for dem som trenger det. Svar det med spørsmål. Så hadde jeg vært veldig glad for det. Tenk på dette her, nå snakker jeg litt til deg som en bror og en søster. Se på denne gruppa her som en menighet. Det en digital menighet. Og i en menighet så fungerer det sånn at brødre og søstre, vi skal ta vare på de nye som kommer inn i menigheten. Og vi skal prate med dem og bli kjent med dem og hjelpe dem hvis de har problemer og sånne ting. Sånn en menighet skal jobbe. Det veldig misforstått det hvis du tror at pastor skal gjøre alt i en menighet. Nei, han skal ikke det. Neida.
Du skjønner det at det de som i menigheten, de medlemmene kan du si, de der for å hjelpe de nye som kommer inn. Bli kjent med dem, ber for dem, og svar på spørsmål hvis de lurer på noe, så vi med å hjelpe dem alle sammen. Nå får vi fart på gruppa her, hvis dere begynner med det, at dere skriver om Jesus inne i gruppa her, og svarer, vær med og svarer andre. Dere som har forståelse på Guds ord, som har den hellige ånd i dere, kan fint gjøre dette her sånn. Men du som ikke har det, ikke skriv noe. For at det er Gud som driver denne gruppa her. Gud ser ditt hjerte. Hvis du her, også hvis en, jeg må ta det sånn, det har jeg sett flere ganger. Det er en som legger innlegg inn i gruppa, og så skriver han at, hvordan kan jeg treffe Jesus? Og så blir det lagt innlegget der, det blir lagt ut i gruppa. Og så det andre som begynner å svare på det, så skriver at du finner nok aldri Jesus, for du for dum. Jesus finnes ikke. Når du begynner å svare sånt nå, så ser Gud det. Det alvorlig. For det kan risikere at det mennesket blir ikke frelst, fordi at du har tullet med det. Det farlig. Gud elsker alle sammen. Ikke gjør at Gud blir sinnet. Ikke pell på han så at han blir vred. Hvis du har lyst til å skrive tull, så ikke skriv det. Så på den måten så overlever du. Amen. Det så bra. Halleluja. Så det jeg måtte gjøre litt med det også. Og så ønsker jeg den som åndelig bror og søsken at dere med i samarbeid i gruppa her. Du skjønner det at denne gruppa her ikke min. Den gruppa her eies av Gud. Ja. Gud ba meg, det var nyttårsaften for et år siden, så ba Gud meg å starte den gruppa her. Og det gjorde jeg. Jeg har ikke gjort noe mer enn det. Og de folkene som kom inn, det var englene som sopa de inn i gruppa. Amen. Ok, Lukas Foskåren, Borgen, han sier frels meg, Levi. Ok, jeg ber en frelsesbønn med deg med en gang, Lukas. Be etter meg nå så høy som at du selv hører det. Amen. Amen. Kjære Jesus, jeg en synder, og jeg kommer til deg akkurat sånn som jeg nå. Jesus, kan du tilgi meg alle mine synder, og vaske meg rein med ditt blod? Jesus, jeg takker deg for at du døde for meg, og at du stod opp igjen fra de døde. Kjære Jesus, jeg takker deg nå for at jeg tilgitt, og jeg født på ny. Kjære Jesus, jeg vil at du skal flytte inn i mitt hjerte akkurat nå, og forvandle meg helt. Kjære Hellig Ånd, jeg vil at du skal flytte også inn i mitt hjerte, og led meg, Hellig Ånd, nærmere Jesus. Amen! Og så sier du, Satan! Du har ingen mer rettigheter over meg nå. I Jesu navn. Stikk med deg. I Jesu navn. Amen. Glory. Sett den dritten på plass med en gang. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Lukas har frelst. Amen. Ja, da ta imot Jesus, Thomas. Jeg en synder, og jeg trenger din visdom. Det Thomas, kjære deg, det Jesus. Det Jesus. Spør han. Be den frelsesbønnen, kjære deg. Ja, der Lukas. Å, jeg elsker deg. Du har blitt en herlig bror. Å, så bra. Du ble frelst. Takk, Jesus. Det det største tegnet som kan skje. Det det største tegnet som kan skje at noen tar imot Jesus. Det det største miraklet. Det står i Esekiel at Gud tar ut stenhjertet, og han setter inn kjødhjertet. Det betyr steinånd. Din ånd som din ånd kan ikke bøye seg for Gud. Menneskets ånd kan ikke bøye seg for Gud. Gud har nødt av steinhjerte, Gud må bare hive det. Og han setter inn en ny ånd.
Det må skje veldig fort, hvis ikke så dauer du. Det er en voldsomt stor ting som Gud gjør med deg. Det er et kjempestort mirakel som skjedde. Det er større enn at du går på vannet, eller blir at du våkner fra de døde. Det å bli født på ny, bli frelst. Det er det største ever, altså. Kjære Gud, jeg så glad for det. Halleluja! Glory to God. Amen. Takk og lov, Jesus. Amen. Takk, Jesus, takk, Jesus. Wow. Jeg har ikke ord for hvor mye jeg elsker dere. Jeg gleder meg så. Jeg er så hoppende glad. Jeg er så glad når jeg ser at den bilen uten, som jeg har i gården, som jeg har fått av Jesus. At det snart så pakker jeg utstyr, og så kommer jeg. Amen. Så kommer jeg til deg. Halleluja. Og den der, den billig på drift. Jeg var ute og kjørte nå. Og jeg kjørte 50 mil. Og det var på en halv tank. Og det er ikke mye, altså. Så det er veldig bra. Halleluja. Og så kommer jeg til byen deres, vet du. Glory to God. Amen. Og det er så fint. Amen. Ja, Geilo, ja. Er du derfra, Lukas? Geilo? Det er flere som har spurt meg nå, Lukas, om jeg vil til Gol og Geilo. Så det blir ikke noe særlig reising før påske. For å slippe over heia, sånn i kolonnekjøring og is og holkete veier. Jeg er ikke glad i det. Jeg er ikke glad i det. Jeg vil kjøre der det er litt sånn tørre veier og sånn. Og jeg håper det går bra. Amen. Moss er fint, vet du. Halleluja. Ja. Samlet en gjeng der. Amen. Kom til Lærvik. Vi har mange syndere der. Amen. Det som har vært et problem når jeg har reist rundt i byene, det er at det har vært en dårlig oppslutning. De vil da si at det er ikke mange av dere som møter opp. Jeg står alene. Mange sier de skal treffe meg, og så kommer de ikke. Og det er litt leit. Så det må være at dere dukker opp. Dere tør å dukke opp. Halleluja. Det er så kult at dere henger på her, vet du. Amen. Takk og lov, Jesus. Amen. Det er egentlig jeg har lyst til å prate om, for at nå har vi, jeg har jo kalt dere for råtass her, vet du, for det er dere, vet du. Amen. Halleluja. Så jeg har lyst til å bruke litt tid på å fortelle dere litt om hva er en råtass. Hva er en råtass for noe? Det er kjekt å vite det, vet du, hva, når jeg kaller dere råtass, hva betyr det? Ja. Jeg har lyst til å snakke til dere om det, og det handler om hele skapelsesverket. Nei, Troy. De som ikke tror på Gud og Jesus og sånn, de er ikke Satans skapelser. Skapelser av djevelen. Det er de ikke. Satan har ikke skapt noen ting, og han har ikke evne til å skape noe. Satans evne er å ødelegge. Bibelen sier jo det. Bibelen sier Satan har kommet for å stjele, drepe og ødelegge. Han har ikke evne til å skape noen ting. Alle menneskene er skapt av Gud, og Gud elsker dem alle. Men Satan har kidnappet dem. Han har forblindet deres øyne, så de ser ikke åndelig. Så alle de som ikke er frelst, de er blinde åndelig. Det står at Satan har forblindet de vantros øyne. Og den som har vantro, det er den som ikke tror. Så alle de som ikke tror på Jesus, har Satan forblindet. Hvorfor det? Fordi ikke dere skal se og forstå. Satan er redd for at dere skal begynne å forstå hva Gud mener, forstå hva god Gud er. Hvis du begynner å skjønne at Gud er så god han er, da ville du ha bare springe i vei fra Satan med en gang.
og så gått rett i hendene på Gud. Og da hadde jo Satan tapet. Så den eneste måten Satan kan beholde dere på, det å gjøre dere blinde, så ikke dere ser inn i det åndelige. Det sånn han gjør det. Men du skjønner det at det en annen ting. Troen, en ting som ikke Satan vet om, tror jeg. Troen kommer av å høre. Bibelen sier det jo i Romerbrevet 10:17. Troen kommer av å høre Guds ord. Og da, når Satan forblinder deg, og jeg snakker til deg om Jesus, da kan du være bare så, være så blind som bare det, men du hører hva jeg sier, og så går det en bypass fra øret ditt og rett inn i din ånd. Så at du hører de ordene jeg taler til deg om Jesus, det går inn i din ånd. For det med at du blind, samme som en hundevalp, når den født, så den blind de første ukene. Sånn dere blinde. De som ikke har tatt imot Jesus. Og så når du tar imot Jesus, så får du det nye livet som en valp, og da begynner du å se, vet du. Halleluja. Så det det der. Gud, når du får troen på Jesus, da forsvinner det sløret at dere blinde, og dere begynner å forstå det åndelige, bare, ja, det sånn det så bra? Amen. Når du begynner å forstå det sånn, så det kjempebra. Halleluja. Så derfor, så det veldig viktig også for Satan å stoppe folk til å prate om Jesus. Så lenge ingen prater om Jesus, så får ikke du tro. Jeg har akkurat sagt det siden at troen kommer av å høre. Men hvis du ikke hører, så kommer det ingen tro. Du med på det? Troen kommer av å høre. Men hvis du ikke hører, da får du ikke tro. Forstår du? Så det sånn det og Satan vil hindre deg å høre. Derfor så stopper alle til å prate. Du får ikke lov å si noe. Det der han jobber. Han vil stoppe de som prater talegus ord. Han vil stoppe det, sånn at du ikke får noe tro. Men så lenge jeg forteller deg at er Gabriel Jesus godt nok? Jeg skjønte ikke det. Sebastian Berg, Gabriel Jesus godt nok? Jeg skjønte det ikke. Amen, glory to God. Jeg har problemer med å lese alt det her, jeg ser veldig dårlig. Halleluja. Stopp jødene? Nei da, kjære deg, Isak. Gud jo en jøde selv. Jesus en jøde. Og Jesus en Gud. All skapelsen kom ut ifra jødene, Israel. Der startet skapelsesverket. Adam og Eva var jøder. Wow. Du skjønner, Jesus også jøde. Det Guds folk. Ja. Og derfor så har vi, og Jesus en jøde, det vil da si at det en jøde i himlen. Satan hater jødene. Du skjønner det at Satan har stjert hele verden. Jordkloden et tyvegods. Satan har stjert den. Men han eier den ikke. Du skjønner at det en tyv stjerner, det vil han aldri eie. Den verdien kommer aldri i hans hender. Fordi om han har tilstjert seg en eiendom, så vil han aldri eie den. Hvis det noe som stjerner bilen min, så vil han nok aldri eie den. For jeg har juridisk rett på den. Det står i mine papirer. Jeg har juridisk rett på min egen bil. Forstår du meg? Så en tyv som stjerner den, vil aldri eie den. Satan stjerte den verden her fra Gud, fordi han lurte Adam og Eva til å ta frukten. Og da tok Satan deres råderett. Det bare en råderett. Bruke den. Den råderetten Gud sa, la oss skape mennesker i vårt bilde, og la de ha råderett. Der ga han råderetten til Adam. Nå har ikke Gud råderett. Adam har råderetten. Ser du det? Og så sier Gud, du må ikke spise av kunnskapens tre av godt og ondt, for dersom du tar av den frukten, så skal du dø. Og så sier Satan, ikke hør på det, kom her og spis.
Og da springer jo Adam og Eva etter Satan bort til treet. Og de tar av frukten. Og da de Satan lydig, og de bøyer seg for Satan og tar av frukten. I den handlingen Adam og Eva gjør her, så overgir de råderetten til Satan. Nå det Satan som har råderetten. Gud har ikke råderett. Adam har ikke råderett. Satan har råderetten. Dette her forferdelig. Nå det Satan som hater menneskene, som forblinder oss, som styrer verden. Det ser vi på alle krig og hungersnød, naturkatastrofer, familier som går i stykker, mamma og pappa utroe, de kriminelle, barn blir horer, narkomaner, og Satan ødelegger familien, de ødelegger de totalt. De kommer inn i et mørke, dypere, dypere mørke, alle menneskene. Det demonisk påvirkning av menneskene. De har ikke glede i sitt liv. De lei seg, full av bekymringer. Det det Satan som jobber sånn på menneskene, så at vi får den virkningen. Og etterpå så hindrer han kristne mennesker å tale Guds ord, som gjør at du kommer bli frelst og kommer i frihet. Fordi troen kommer av å høre. Så hvis jeg aldri taler Guds ord, så vil det aldri bli folk som blir frelst. Forstår du? Men jeg går imot Satan, jeg ikke med på hans lag, så jeg vil ikke hjelpe han til å få flere til helvete. Nei, jeg vil plyndre hans helvete. Jeg vil plyndre Satan med mennesker som han har kidnappet. Så Gud vil gjerne ha den verden her tilbake igjen, som Satan har stjert. Og der må vi kristne gjøre hva vi har fått beskjed for å gjøre. Det å gå ut og gjøre alle folkeslag til disipler. Vi ber for de syke, og det her veldig viktig at du ber for de syke. Når du ber for de syke, så har det kommet et tegn og et mirakel på plass. Rett foran øynene dine, og til de menneskene som så på. Da får de tro. Da får de tro, og da skjønner de det, at nå vil ikke vi være mer hos Satan, for han en stor dritt. Nå vil jeg bort til Gud. Og de som så mirakelet, de vil ha det samme. Så de vil ha Gud. Nå hjelper de ikke lenger for Satan. Og så skjule, og så dekker for øynene dine. For du har sett et mirakel. Du får tro. Amen. Glory to God. Så det her veldig viktig at vi begynner å gå ut sånn. Det var litt om skapelsesverket, og det jeg egentlig prater om, det skapelsesverket ekstremt. Veldig ekstremt skapelsesverk. Gud, når Satan prøvde å lure Gud, Satan fikk overtalt en tredjedel av himmelens engler, til å komme over til Satan, for Satan lova de at nå skal vi klare å hive Gud ut av himmelen, så overtar vi himmelen, og jeg skal sitte på tronen og bestemme og styre. Så det var Satans plan. Og derfor så ville englene bli med Satan for å kaste Gud ut av himmelen. Hvorfor det? For englene ble degradert. Og de likte det ikke. Og menneskene ble oppgradert. Og det og fordi at mennesker har skapt i Guds bilde, ikke noen engler. Engler ligner ikke på Gud, de ikke guddommelige. De tjenende åndelbare. Så de har ikke den statusen som et menneske har, innenfor Gud. Men når Satan jobbet sånn i himlen, så bommet han på en veldig viktig ting. Det var at Gud visste hele tiden om Satans tanker i himlen. Hva han holdt på å planlegge. Så det som skjer her nå, det at Gud han måker ut djevelen, og alle de englene som ville være med djevelen, de ble demoner. Nå tar Gud og kaster de på trynet ut av himmelen, og de havner her i verden. Det ekstremt. Gud sparer ingen som går imot ham. Sparer ikke. Det ekstremt. Og det skjedde, og det var flere mektige engler som ble slepet ned til dødsriket, kneblet og bindet i kjettinger.
De er mektigere, tror jeg, enn Satan. De er veldig perverse. Veldig ekstreme. Gud tillåt ikke de å vise seg her i verden, så de ble slepet direkte rett ned i dødsriket. De sitter i grotter, mørke grotter, i kjetting, blinde i kjettinger, og slipper aldri ut. De er veldig sinna egentlig, for de har sittet i mørket nå, i flere tusen år. Full av hat. Wow. Du vil ikke til helvete. Jeg lover deg, du har ikke noe der å gjøre i det hele tatt. De er så klare for å hevne seg. De sitter klare i helvete, der nå, og bare venter. Så, det er ekstremt. En annen ting som er veldig ekstremt, det er at når Satan ødela så mye for Gud, Guds plan var å flytte ned på jorda her sammen med menneskene, for han ville bare bli pappa. Gud ville bare bli pappa, ha vårs og bortskjemme og prate med oss og leke med oss og ha det herlig sammen med oss. Det var Guds plan. Det var Guds plan. Se på Edens hage, det var bare deilig og herlig der. Og det var sånn Gud ville ha det. Søpla og dritten kom ikke før Satan begynte å messe og ødelegge. Han kom med døden. Gud sa til Satan, nei, Gud sa til Adam, ikke et av tre kunnskapets tre har gått og vondt, for dersom du tar av den frukten, så skal du dø. Det Gud mente at i det treet så er slangen, og Satan dreper. Satan dreper. Hvis Gud drepte, så kunne han nå drept Adam med en gang. Men han gjorde ikke det. Han advarte Adam og sier, min elskede sønn, ikke gå bort der, du skjønner, du kommer til å dø. Det der er ikke noe for deg, min gutt, gutten min. Ikke gå dit. Han dreper deg. Jeg vet hvem djevelen er. Han kommer til å drepe deg. Ikke rør den. Ikke gå bort der. Men han gikk bort der. Og da endte, da ble vi ikke vi mennesker gamle, forstår du? Vi dør. Den døden er ifra djevelen. Djevelen har innført døden til oss mennesker. Og det er ikke bra i det hele tatt. Det er ikke bra. Satan kommer med sykdommer som fører til død også. Satan kommer med synd som fører til død. Bibelen sier, syndens lønn er døden. Sykdommer fører til døden. Alt fører til døden, for det er Satans ende. Det er Satans måte å ødelegge oss på. Forstår du meg? Nå kommer det ekstreme igjen. Det er at det nå spør Gud, han spør sin elskede sønn, Jesus. Kan du være så snill, Jesus, og sette ende på dette her vonde greiene her? At du blir født i verden som menneske, og så dør du på korset for å ta alle syndene, sånn at jeg kan få hjem en familie, så jeg kan bli far. Det var det Gud spurte Jesus. Jesus sier, ja, pappa, jeg vil gjøre det for deg. Amen. Glory to God. Halleluja. Så det er så godt. Så det er ekstremt. Gud spør sin sønn om å dø på korset. Ta alle syndene dine og syndene mine på seg. Og dø på korset. Amen. Og Jesus gjør det. Og så er det sånn med mennesker som blir frelst. De tar imot, du skjønner at det er all forbannelse som Satan kom i denne verden her. Som har med død og synd og sykdommer og fattigdom, elendighet. Som er i forbannelsen, som Satan bruker forbannelsen for å ødelegge mennesker. Satan er forbannelsens far. Gud forbanna Satan og han kastet han ut av himmelen. Så hvis Satan kan touche deg, så blir du forbannet. Og Jesus kommer med velsignelsen. Så du skjønner det. Gud kunne ikke komme til jorda her for å ordne opp selv. Og det her er veldig viktig det jeg sier nå. Det handler om at Adam og Eva ville ikke ha Gud. I en sage,
Gud sa til Adam og Eva, ikke ta frukten, for dersom du tar av den frukten, så skal du sannelig dø. Og så sier slangen, kom her og spis. Nå tar Adam og Eva, de snur ryggen til Gud. Han står jo rett foran dem i en sage, og Adam og Eva, de snur ryggen til Gud, og så følger de Satan, og så tar de av frukten. Nå har Gud sagt, ikke gjør det. Adam og Eva gikk bort, og så tok de av frukten og gjorde det. Nå ble Gud overflødig. Samme som at du står sammen med en gjeng, og så blir de enige om noe, så plutselig så tar gjengen og de snur ryggen til deg, så står du alene liksom, de har isolert deg vekk. Og de vil ikke høre mer på deg. Da har ikke du noe der å gjøre. De gidder jo ikke høre mer på deg. Du er bortkastet tid å være sammen med de. De er ikke dine venner lenger. De går imot deg. Da er tiden inne for at du går vekk fra den gjengen. Og da det Gud gjorde, Gud ble overflødig, de ville ikke høre mer på ham, så han gikk ut. På den måten ble Gud kicket ut av verden. Gud som kjenner djevelen. Gud som kunne hjelpe oss. Wow. En annen ting er at Gud har ikke råderett lenger. Han ga den jo vekk. Råderetten, han ga til Adam. Adam ga den til djevelen. Gud har ikke råderett, han kan ikke komme mer inn i verden her. Det er det ene. Det andre er at meg og deg er skapt i Guds bilde. Så siden Gud har fri vilje, så har du også fri vilje. Og så lenge ikke du vil ha Gud, så kan ikke Gud komme hit. Ah, yes. Men hvorfor vil ikke du ha Gud da? Ja, det skal jeg fortelle deg. Fordi Satan hater Gud. Satan hater Jesus. Satan drepte jo Jesus på korset. Satan hater Jesus. Og Satan hater Gud. Derfor så vil ikke hedningene høre om Gud. For de hater han. Wow. Hvor er det de har fått det fra? Hvor er det hedningene har fått det fra at ikke de skal elske Jesus og Gud? Du skjønner, hedningene, de snapper opp, alle menneskene, vi snapper opp Satans tanker. Han sender tanker inn i vårs, og vi tenker Satans tanker, og for at vi skal gjøre Satans vilje. La oss finne det i Bibelen. Slå opp med meg, du som har Bibelen, i Jobbs bok. Jobbs bok er da rett før salmene. Og der skal vi lese noe rart. Og det er altså da i Jobb kapittel 2. Vi kan begynne i vers 4. Du skjønner at det her sånn, så har Satan, han har samlet seg blant Guds sønner. Det er englene til Gud. De samlet seg foran Guds trone for å få beskjed av hva de skal gjøre for noe. Blant englene så kom Satan. Han dukket opp blant dem. Og han begynner å prate med Gud. Og han ber Gud å forbanne Jobb. Kan du tenke deg det? Det er veldig frekt. Det er veldig frekt for det første. En engel som har degradert, stiller seg opp foran Gud. Og så beordrer han Gud, forbann Jobb. Det er det han sier. Nå, bare for du sa det, så må vi lese det. Da står det, Satan sier til Gud, men bare rekk ut din hånd og slå alt det han har, så vil han helt sikkert forbanne deg framfor ditt åsyn. Vet du hva Satan prater om her? Ja, nå avslører jeg Satan veldig. Det er dype ting han kommer nå for å avsløre ham for deg. Satan snakker om å forbanne Jobb. Hvorfor det?
Det det han ute etter, min venn. Han vil ha menneskene forbanna. Det det der. Det leser vi også her i Jobb 2:4, for vi fortsetter utover. Da svarte Satan Herren og sa, hud for hud, men alt det han har, vil han gi sitt liv for. Satan kjenner nå menneskene. Satan forteller Gud, hud for hud. Det betyr, sånn er menneskene, sier Satan. De vil hevne seg. Hvis jeg tar av deg, du vil hevne deg på meg. Det er Satans natur i menneskene. Og så står det, så sier Satan til Gud, men bare rekk ut din hånd, og rør over hans bein og hans kjøtt, så vil han helt sikkert forbanne deg. Nå sier han det igjen. Han maser fælt på Gud her. Forbann jobb! Forbann jobb! Du skjønner at der Satan kan ikke røre deg, hvis ikke du først har blitt forbannet. Forstår du? Det er veldig viktig for Satan, så fort du har blitt forbannet, så kan Satan sende inn demoner inn i ditt liv for å ødelegge deg totalt, i sykdommer og død og elendighet. Det er akkurat det han ønsker å gjøre. Så som vi leser videre her da, så står det, så vil han helt sikkert forbanne deg rett framfor ditt åsyn. Så sier han, Herren sa til Satan, se, han er i din hånd. Men spar hans liv, så gikk Satan bort derifra og slo Jobb med smertefulle byller fra fotsålet. Og så tenker du, nå var Gud slem. Nå var Gud slem, vet du, for at nå tok Gud og ga bare Jobb over til Satan. Nå begynner Satan å rive i stykket Jobb. Gjorde han det? Nei. Gud sa noe her. Gud sa, se, han er allerede i din hånd. Hvorfor det? Jo, fordi menneskene vil ikke ha Gud. Menneskene vil ikke ha Jesus. De drepte ham jo. Men de vil ha det Satan har. Og her ser vi også hva Satan gjør med mennesker. Se nå, Gud sa, se, han er i din hånd. Så gikk Satan bort fra Herrens åsyn og slo Jobb med smertefulle byller fra fotsålet til isse, fra topp til tå. Han ventet ikke. Han satt i gang med en gang, så fort Satan skjønte, å ja, han er min, ja. Puff, slo han med en gang. Han sparer ingen. Derfor så bommer du en voldsomt, og du er en stor taper, du som ber til Satan. Han er en drittsekk, han sparer ingen. Han er en drapsmaskin. Han dreper, uansett hvor mye du kysser teene hans og bøyer deg og hyller djevelen. Han dreper deg, helst i går. Han vil ha deg vekk. Han er en drapsmaskin. Han har kommet for å stjele, drepe, ødelegge. Men det jeg skal frem til nå. Her sånn så sier Satan til Gud. Men rekk ut din hånd og rør ved hans bein og hans kjøtt, så vil han helt sikkert forbanne deg. Og du skjønner at det nå står Satan i den tredje himmelen. Jorda har tre himmeler. Den første himmelen inkluderer verdensrommet, universet. Det er menneskene sitt. Himmelrommet 2, det er den demoniske atmosfæren. Det er det himmelrommet der bare demoner og djevelen styrer verden ifra. Himmelrom nummer 3 er Guds trone. Det er den himmelen vi mennesker skal hjem til som elsker Jesus. Dit skal vi. Amen. Satan står i det tredje himmelrommet. Det er langt, langt, langt vekk fra jorda. Vi mennesker kommer aldri til å nå ut av første himmelen. Uansett hvor stor romskip du har, du vil aldri klare å komme ut av første himmel. Men her står Satan
i tredje himmel og prata med Gud, det temmelig langt vekk fra jorda. Og han sa til Gud, forbann Jobb, og han vil snu deg ryggen. På jorda nå samtidig så skjer det noe, og det det at Jobb har jo blitt slått med sykdommer. Og ved siden av Jobb så står hans kone. Og Satan sier til Gud, forbann Jobb, så snapper da kona til Jobb dette opp, og sier kona til Jobb, da sa hans hustru til ham, står du fortsatt fast i din ulastelighet? Forbann din Gud og dø. Det sier kona til Jobb. Hvorfor gjorde hun det? Jo, for hun fikk snappa opp tankene. Nå står, fordi at Satan står og prater om Jobb i himmelrommet, framfor Guds trone. For at han står og sier, forbann Jobb. Han prater om Jobb. Og hvem det som har nærmest Jobb nå? Det kona. Hun står rett ved siden av Jobb. Og hun får den tanken av Satan. Og da sier hun den tanken som Satan har sagt. For kona sier, da sa hans hustru, står du fortsatt fast i din ulastelighet? Det betyr, tror du fortsatt på Gud? Forbann din Gud og dø! Du vet, det ikke hun som sier det, men Satan prater igjennom kona. Og forteller det, forbann din Gud og dø, for det jo det Satan vil. Satan står nå i himmelen og sier det. Forstår du nå hvordan Satan bruker dine tanker? Sånn at du begynner å forbanne mennesker. Sånn at Satan flyr bare rett inn i deres liv og river i støkker med sykdommer. De får ødelagt sitt liv med en gang. Her det viktige med Satan, at han forblinder med vantros mennesker, og så tier han kjeften på oss som kristne, sånn at ikke de får høre. For da får han, Satan, arbeidsro, så han måker folk inn i helvete. De står på lang kø, han bare måker inn i helvete. Derfor så det viktig at jeg her. Og jeg går ut med ordet. Og Satan hater meg. Yeah! Big time! Han hater meg, for jeg har bestemt meg for å ikke lage livet lett for han. Han kan brenne alene. Men tilbake med det her med råtass. Det å være ekstrem. Gud ekstrem. Gud måka Satan rett ut av himmelen, og alle hans engler. Han sparte ikke en eneste engel. Han sparte ingen. Det som har med djevelen og forbannelse å gjøre, han bare måka det rett ut. De gikk på trynet så det sang rett i gjørma her. Djevelen og demonene. Og sånn de menneskene som i verden her, som vil høre på Satan. Og de vil ikke ha Gud. Da vil de få samme veien som Satan, og det til helvete. De som har vendt sitt hjerte vekk ifra Gud. Du skjønner det, for å si det sånn. Jeg tenker på lille Per, når han på skolen, og alle i klassen mobber han. Jenter og gutter, de slår ham, de river i støkket klærne hans, de kaster bøkene og ranslen i sølevann, de erter og banker han, har slem hele tiden med ham. En dag så har faren en stor overraskelse på hans bursdag, det kommer rockerband og storstilt bursdag med kjendiser som kommer på besøk i bursdagen hans. Det blir big time, kjempebursdag. Og nå får skolen greie på det at det lille Per har den råe bursdagen, vet du. Forstår du, det kjendiser, og det helt dette kommer til å ta helt av. Hele den bursdagen. Og da kommer de som har gørbanka lille Per, og var slemme med han hele tiden. De sier, Per, kan ikke jeg få lov å komme i bursdagen din? Det hadde vært så koselig å være sammen med deg, forstår du, i bursdagen din. Hva sier Per da? Ja, det klart det, vet du. Nei. Han vil ikke ha noen av de inn i bursdagen sin.
Han vil ikke ha de. Og det er samme som Gud, min venn. Du som har motarbeidet Gud, du vil ikke ha Gud, du vil ikke ha Jesus, du vil ikke høre om det, glem det, æsj, stikk, hold kjeft, ikke prat om Jesus. Ja, du skjønner det at når ikke du vil ha Jesus, da vil ikke Jesus ha deg. Ja, hvorfor er det sånn? Jo, for vi har skapt i Guds bilde. Gud er sånn. Hvis ikke du vil ha Gud, Gud vil ikke ha deg. Ferdig, ha det bra, gjør hva du vil. Shalabai, ha det bra. Gud vil ikke ha deg. For du vil ikke ha han. Så enkelt er det. Så da har Gud satt opp en skille, og fordi at Satan har stjert den planeten jorda her, så har Gud mektig, mektig sinnet på Satan, og han har bestemt seg at den dritten skal lide ever, ever i evigheten. Og Gud har designet helvete, der at Satan skal få brenne og lide hvert sekund. Satan har en høy smerteterskel. Det betyr at han overlevde når han gikk på trynet så det sang i jorda her. Gud kastet han ut ifra tre himler. Han gikk på trynet i jorda her. Satan reiste seg opp og bare tørka støv av seg her og gikk videre. Han tålte den smellen. Han tåler litt. Du skjønner at når Gud har designet helvete sånn at Satan lider, da har ikke du noe der å gjøre. Tro meg, min venn. Det er ikke et sted for deg, for der er, da kommer du til å lide big time. Du har ikke noe der å gjøre. Nå mens blodpumpa di slår, og du fortsatt kan trekke luft i lungene dine, så burde du tenke deg godt om. For da vi snakker om one way ticket, din evighet, det er one way ticket til himmelen, det er one way ticket til helvete. Når du forlater dette livet her, du går inn i evigheten, da kan ikke du forandre det. Så hvis jeg kommer til himmelen, det er for sent for meg å bestemme meg til å komme til helvete. Jeg må være i himmelen. Og hvis du som har bestemt deg å gå til helvete, du kan ikke si at nei, jeg angrer på dette her. Ja, altså, jeg tror jeg vil ta bare en returbillett her. Jeg likte meg ikke så godt i helvete, så jeg tror jeg bare angrer egentlig. Og så drar opp mobilen, og så bestiller du en taxi, en drosje. Nei, det funker ikke sånn. Det gjør ikke det. Det er her du bestemmer deg. Og det er utifra din tro. Forstår du meg? Så der ser du det. Satans tanker. Kona til Jobb hørte tankene. Og fortalte Jobb. Forbann din Gud og dø. Det er sånn vi snapper opp all ondskapen fra djevelen. Og vi bruker den mot hverandre. Så da tenker jeg det at en råtass. Boykotter Satan. En råtass er ekstrem. Han er ekstrem. Gud er ekstrem, og jeg er Guds sønn. Da vil Gud ha meg ekstrem. Ja. Gud hater Satan på en veldig ekstrem måte. Gud elsker alle menneskene på en veldig ekstrem måte. Tenk det. Jesus måtte dø for at du skulle bli frelst. Fordi Gud elsker deg. Gud elsker alle menneskene på en veldig ekstrem måte. Han elsker deg. Du går ikke an. Du har ikke idé. Du har ikke nærheten. Vi forstår ikke den kjærligheten. Det står i Bibelen at det er høyden og dybden og bredden og lengden av Gud. Det er så stort som et universet. Den kjærligheten hans, den er større enn universet. Du kan ikke begripe deg på den kjærligheten Gud har til deg. Du er så elsket så høyt. Du er så elsket. Det er helt utrolig. Og Gud, det er en stor smerte for Gud. For hvert eneste menneske som havner i helvete. Og han kan ikke stoppe det. Fordi Gud kan ikke komme inn i den verden her. For Gud ga råderetten til Abraham. Nei, Adam. Nå tuller jeg. Gud ga råderetten til Adam. Vi vil ikke ha Gud inn i verden. Derfor så kommer han ikke. Forstår du det? Vi vil ha Satan i verden. Derfor så er han her. Vi har jo råderetten.
Vi bestemmer det. Så Gud prøver å hjelpe vår, for han vet at det valget vi har gjort er veldig feil. Så han vil bare hjelpe vår. Så han har gjort det han kan. Han gav oss verden, han gav oss råderetten, men vi gjorde feil. Vi gav vekk råderetten til en kjempedrittsekk som hata oss. Han vil drepe oss. Det var den feilen han gjorde. Men Gud, du tenker at jeg må jo redde de menneskene, for jeg elsker dem. De kan ikke gå til helvete. Jeg vil ikke at de skal dit. De skal ikke dit. Gud vil ikke det. Derfor så tar Gud og sier, vet du hva, Jesus, jeg ønsker at du kan bare gå, bli født i verden. Ta på deg all synd. Dø på korset. Så du er et slaktefår. Amen! For deres synd. Jesus sier ja. Så all forbannelse i denne verden her, det tar Gud og samler sammen all forbannelse Satan har lagt i verden. Gud tar det, og så heller han det over på Jesus som henger på korset. All forbannelse i verden blir lagt på Jesus. Vet du hvorfor, min elskede venn? Det er fordi at når kroppen til Jesus dør, så dør forbannelsen. Og sykdommene ble lagt på Jesus. Så kroppen til Jesus dør, så dør alle sykdommene i verden. Derfor så står det, i mine sår så har du fått legedom. Amen. Det betyr, når forbannelsen er død på kroppen til Jesus, og alle menneskene i verden er forbannet av de som ikke er frelst. De som er frelst, er velsignet. Ok? De som ikke vil ha Jesus, elsker døden, sier Bibelen, og er i forbannelsen. Satan er forbannelsens far, så den som ikke vil ha Gud, har allerede Satan som far. Men den som vil ha Gud, har gått fra forbannelsen og inn i velsignelsen. Og du elsker livet. Amen! Glory to God. Å, Jesus, det er så herlig. Så en råtass har stor kjærlighet. Satan er hat. Vi kristne skal ikke bevege oss i hat. For da har jeg satt meg til bords med djevelen og spiser av hans retter. Jeg begynner å hate dere. For dere, jeg synes ikke at dere gjør riktig. For eksempel muslimer eller alt annet mennesker, jeg begynner å hate dem. Dårlige mennesker, æsj, og sånt nå. Det er ikke Guds vilje. Gud elsker muslimer. Gud elsker satanister. Gud elsker voldtektsforbrytere. Gud elsker dem alle. Ikke for hva de gjør og hva de tror på. Nei, det er så feil som det bare kan bli. Men mennesket sånn som det er. Og Gud ser hvordan mennesket kan bli. Hvis Gud får lov til å få en tillatelse til å begynne å jobbe litt med ditt liv. Wow! Det kommer til å bli så rått. Du får en sånn total opplevelse. Helt fri. Fra alt. Du blir helt fri, og Gud begynner å velsigne deg. Amen. Jeg ville aldri bytte med deg. Jeg har det beste og det råeste livet ever. Halleluja. Så det handler om, når du er en råtass, du elsker Gud på en veldig rå måte. Og du vil bare være ekstrem og gjøre Guds vilje. Du vil boykotte Satan. Du vil ikke ha noe med ham. Du bare sier, jeg hater deg, Satan, i Jesu navn. Og alt det som er ditt, jeg kaster det. Jeg vil ha det ut av mitt liv. Jeg hater det. Hvert eneste fiber på min kropp, hater deg. Hvert eneste hår på hodet, hater deg, Satan. Jeg er imot deg. Jeg hater deg. Du skal brenne i helvete. Jeg vil ikke ha noe med deg å gjøre. Da er du en råtass. Så lenge du kan stå opp
og begynne å lage problemer for Satan. For eksempel, mennesker i byen, de kan ikke elske, de er fulle av hat og bitterhet, for Satan har gjort det sånn med dem. Satan har ødelagt deres liv. De er i et torturkammer. Demoner påvirker menneskets tanker, sånn at alle de negative tankene du har om deg selv, at det er ingen som liker meg, jeg er dum, jeg gjør bare feil, jeg er bare uheldig, jeg er bare fiasko, jeg er no deal, jeg gidder ikke å leve mer, alt er bare æsj. De tankene der er ikke dine, min venn. Det er demonisk. Alle mennesker, til og med jeg også, mottar sånne tanker. Demoner, når de kommer i nærheten av deg, bare, da har du fått en tanke. Stygg tanke, slem tanke. Så det er så viktig å boykotte Satan hele tiden. Å være imot her, da er du råtass. Bibelen sier, du kan ikke tjene to guder. For da vil du enten hate den ene og elske den andre. Du må være lydig den ene, og være ulydig den andre. Du må velge en. Og du kan ikke pendle mellom to guder, at i helgen så er du frelst, og i uka så er du ikke frelst. Nei, det er to guder. Gud vil ha hele ditt hjerte. Han vil ikke ha halve ditt hjerte. Samme som at jeg har en sønn, og det er ikke bare hodet hans som er sønnen min. Nei, min sønn, hele hans kropp, hele hans vesen, hele hans liv er min sønn. Så du kan ikke gi halve hjertet til Gud. Det går ikke an. Da vil ikke Gud ha det. Nei, det der var ikke riktig engang, tenker Gud. Nei, kan ikke du gå helt over til meg, så glem det, tenker Gud. Du må gi hele ditt hjerte til Jesus. Han vil ikke ha halve hjertet ditt. Da kommer du inn som råtass. Forstår du? En råtass er ekstrem på Guds måte. Nå spør ikke jeg deg at du fysisk skal gå og finne deg et kors, lage deg et kors og dø på et kors. Jesus sa vi skal ta opp vårt kors og følge han. Det betyr at du går imot dine egne viljer for å følge Guds vilje. Det betyr det. Da er du en råtass. Amen. Da kommer råtass på plass. Bibelen sier at kjøtt og blod skal ikke arve Guds rike. Så hvis du lar den bestemme i ditt kristne liv, så går det galt. Adam og Eva syndet med å følge Satan og ta frukten. Det var kjøttet. Med Adams kjøtt og Evas kjøtt så var de lydige Satan. Derfor så ble menneskenes kjøtt forbannet. Menneskenes tanker er forbannet. Sånn som jeg akkurat lest, da sa hans hustru til ham, står du fortsatt fast i din ulastelighet, forbann din Gud og dø. Det er menneskets tanker som hører fra Satan, og vi sier og gjør Satans vilje. Derfor så sier Gud, kjøtt og blod skal ikke arve Guds rike. Så hvis du har frelst, du må ikke leve etter den. Den vil føre deg vekk ifra Gud. Den vil lede deg vekk ifra Jesus. For kjøttet ditt kan ikke bli frelst. For det kan ikke arve Guds rike. Kjøttet ditt blir ikke frelst. Ditt kjøtt dør. Er lenge til å bli ferdig. Ja, snart. Ja. Så at du er nødt til å, når du er frelst, så er det Gud er en ånd, og han flytter inn i din ånd. Og så når din ånd, når din ånd tar imot Jesus, så blir du født på ny, og du er på vei til himmelen. Amen. Så da må du vandre etter din ånd. For Gud er ånd.
Den hellige ånd som har flyttet i deg, er også åndelig. Jesus er en ånd. Du er en ånd, du også. For Jesus sa til, Jesus er faderen, sa til sin sønn Jesus og den hellige ånd. De tre var samlet og hadde et møte i himmelen. Da sa Gud på det møtet her, la oss skape mennesker i vårt bilde. Ikke sant? Når Gud sa vårt, så betyr det at det måtte være flere der. Og det var de tre, Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd. Det var ikke noen engel der, for da hadde du vært skapt i englenes bilde. Og det er vi ikke. For englene er ikke skapt i Guds bilde. Så derfor så er det Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd som ble enige å skape mennesker. Så derfor så er du treenig. Du er en ånd. Det er deg. Du har en sjel, og så bor du i en kropp. Det vil da si at du har ikke sett deg selv før. Begynner jeg å bli vanskelig igjen her. Du har ikke sett deg selv før. Det, alt det du har sett i speilen din, det er kroppen din. Det er den du bor i. Men du har ikke sett deg selv som er en ånd. Og den ånden lever evig. Forstår du? Amen. Glory to God. Amen! Og du har en sjel. Så du vandrer etter din ånd, ikke til sjelen. For det står, kjøtt og blod skal ikke arve Guds rike. Blodet, og Bibelen forteller at sjelen er i blodet. Og sjelen er ikke frelst. Men sjelen blir omvendt i helliggjørelse, sier Bibelen. Det skal vi ta senere. I helliggjørelse så blir sjelen den blir omvendt. For at når jeg blir frelst, den hellige ånd flytter inn i mitt hjerte. Og jeg får det veldig godt med den hellige ånden. Og da vil sjelen min, den kjenner masse gode strømninger, som den hellige ånd gjør, at det blir veldig deilig her inne. Og det lokker på min sjel. Min sjel synes det var deilig å kjenne den hellige ånd. Nå blir min sjel veldig nysgjerrig på den hellige ånd. Og han kommer sammen med den hellige ånd. Sånn. Og da vil sjelen få det mye deiligere når den er der, i stedet for når det er her sånn. For det er sånn, så prøver sjelen å holde på kjøttet ditt. Hør på den. Og den lager sånn at kjøttet mitt, den vil se på pornofilmer. Kjøttet vil se på voldsfilmer og gjøre perverse ting. Og også da får du følelser i det gjennom tankene dine. At du ser på pornofilmer, det aktiviserer sjelen din. Den blir kåt og opphisselse. Kom på plass. Så når det er sagt, så vil ånden lokke på din sjel, og den kommer og her, da får den mye bedre enn alt det kjøttet har. Nå er ånden din sterkere, fordi sjelen er med deg. Og så vandrer du i ånden, forstår du. På en råtass-måte. Nå begynner du å bli råtass. Hellig ånd er en råtass. På den måten at han elsker. Han elsker deg, og han er full av kjærlighet, og han vil at du skal elske andre. Forstår du? Og du skal følge han. Amen. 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 Hele skapelsesverket er ekstremt. Hele skapelsesverket er ekstremt. Og nå er det rett før jeg runder det her også. Men jeg har lyst til å si det til deg. At min Gud i himmelen, han lider. For han får ikke vilja si. Han har sorg. I dag er det mange mennesker i den planeten her, på den planeten her, som ikke vil ha Gud. Og han får kjærlighetssorg. Han elsker deg veldig mye, men du vil ikke ha Gud. Og enda han har sendt deg sønnen Jesus, vise deg hvor god han er, men du vil ikke ha Gud. Da får Gud kjærlighetssorg, og han lider. Og akkurat nå så går det tusenvis av mennesker til helvete mens jeg prater med deg akkurat nå. Så dør det folk rundt i verden. De bare detter i stupet ut i ildsjøen og dør og brenner evig.
Det barn og mødre og fedre akkurat nå stupa rett i helvete. Jeg må rette på det. Ikke barn. Ikke barn. Barna tilhører Guds rike. Barn går ikke til helvete, men voksne. Og ungdommer og voksne gjør det. Så derfor så... Og Gud elsker alle menneskene. Gud elsker også de menneskene som er i helvete i dag. Forstår du hva jeg sier nå? Gud elsker alle menneskene som er i helvete i dag. Men Gud kunne ikke redde dem. Fordi du har fri vilje. Sånn som jeg sa nå, råderetten som Gud ga i Adams hender, har Adam gitt til djevelen. Så Gud har ingen mer råderett over den planeten her. Så han får ikke hjelpe deg mer. Alt det Gud kunne gjøre, er det han gjorde, og det var å gi oss Jesus. Så Gud har gjort alt det han kan. Flere ganger, hele tiden, så mye som han kan, hjelpe oss. Men vi vil ikke ha ham. Da blir det vanskelig. Jesus gjorde det han kunne for å hjelpe deg. Han tok alle sykdommene. Jesus tok alt sammen på korset, på sitt liv. Han tok alt det som du tuller med, og all synden din. Alt det vonde du har gjort, det tok Jesus på seg. Han måtte dø for dine synder, sånn at du skal slippe å komme til helvete, men at du kommer til himmelen i stedet. Så det som er veldig vondt for Jesus og Gud og den hellige ånd, det er at de elsker deg så mye. Men de får ikke vilja si. Jeg synes det er vondt. Jeg synes det er veldig vondt. De har kjærlighetssorg både den hellige ånd og Jesus og Gud. For de elsker deg. Men du vil ikke ha dem. Du vil heller ha Satan og komme til helvete. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Du skjønner, mennesket lever i forbannelse. Den her er forbannet hos mennesker som ikke har Gud og har Jesus hjerte. Så menneskene, de kikket Gud ut av Edens hage. Og så valgte de Satan som sin far og sin Gud. Etter det, 4000 år etter det, så gjør de det samme med Jesus. Menneskene, de dreper Jesus. Og så skriker de, korsfest ham, korsfest ham. Slepp Barabbas fri. Slepp Barabbas fri og korsfest Jesus. Vi vil ikke ha han. Slepp heller Barabbas. Men hvem var Barabbas? Hvem var han? Han var en morder. Så de gjorde det igjen. De valgte først Satan, som er en morder, som innførte døden og forbannelsen. Han ville menneskene ha som Gud. 4000 år etterpå, så dreper de Jesus, og så velger de Satans sønn, Barabbas, som også er en morder. Det er ikke bra. Det er en krise. Hele skapelsesverket er i nød, og det er en krise, og det er sorg. Til og med jorda stunder. Jorda er levende, for Gud kan ikke skape noe dødt materiale. Jorda er en levende, det er nesten som en person. Bibelen sier, jorden stønner etter å gi de døde av de hellige tilbake, gi de fra seg. De hellige som er døde. Mange har blitt slakta ned av kristne som elsker Jesus. Fordi Satan bruker menneskene for å drepe kristne. Satan bruker mennesker for å ødelegge for Israel. Det er alt Gud eier i denne planeten her. På den planeten, det er Israel. Derfor så bruker Satan hele verdens befolkning for å hate jødene. For å hate Israel. Jeg håper ting kom på plass nå.
At du begynner å se hvordan Satan jobber. Dere har blitt hjernevaska gjennom NRK og TV 2 og sett masse løgneri rett ifra helvete om Israel som aldri har vært sant. De er full av kjærlighet, Israel, og de elsker mennesker, og det er Guds folk. Derfor så hater Satan dem. Han bruker muslimer, som er sitt folk, for også å drepe jøder. Han bruker også mange andre for å drepe jøder. For Satan vil rydde ut det som Gud har. Fordi Satan hater Gud. La meg bare runde av med det og si det. Du og jeg er med i en krig. Den krigen har vart i over 6000 år. Det er krig over ditt hode. Satan gjør det han kan for å få ødelegge ditt liv og for å få hive deg i helvete. Gud gjør det han kan for å frelse deg. Derfor så er jeg her. Gud har satt meg her. Og det er kanskje ikke min vilje selv at jeg er her. Men jeg er lydig. Jeg gjør dette her for jeg vil lyde min Gud. For jeg hater Satan og elsker min Gud, og jeg vil gjøre hans vilje. Han vil så gjerne ha deg hjem til himmelen, for han elsker deg. Derfor så velsigner han meg. Jeg går ikke på NAV, men Gud velsigner meg, sånn at jeg får gjort det jeg skal. I Guds rike, Gud lønner meg, så jeg får gjort det jeg skal, sånn at jeg kan komme ut med evangeliet, sånn at folk kan bli frelst. Jeg gir meg ikke så lett. Jeg skal ha Satan under mine føtter. Du skjønner det. Gud sier det. Jeg skal hastig trå Satan under dine føtter. Dine føtter skal jeg bruke, sier Gud, til å trå Satan under. Hvorfor sier han det? Nummer 1. Gud får ikke lov av menneskene til å komme hit, for menneskene har råderetten. Derfor så kan ikke Gud komme hit og hjelpe deg. Derfor må Gud bruke mennesker. Gud brukte Jesus for å vise oss hvordan vi skal leve. Der kommer min visjon på plass i Levis ministry. Vi må tilbake til den tiden sånn som Jesus levde. Så må vi begynne å leve nå. Sånn at vi får banka opp den drittsekken Satan. Jesu navn. Jesus banka dritten av Satan daily. 24-7. Satan fikk grisebank i de årene Jesus vassa på jorda her. Han får det ennå. Folk som er full av Guds kraft, de går rundt og gjør gode gjerninger. De kaster ut demoner av mennesker. De vekker opp døde. De helbreder de syke. Det skal vi gjøre. På den måten så tror vi Satan under våre føtter. Vi skal drite han ut skikkelig og ødelegge han. Daily. Amen! Og jeg vil lære deg opp til å gjøre det samme. Ja, det der. Jeg vil lære deg opp til å gjøre det samme. Det er derfor jeg er her. Jeg vil lære deg til å være effektiv med å boykotte Satan. Komme vekk ifra kjøttet ditt og begynne å leve i ånden. Amen. Halleluja, glory to God. Norge skal bli frelst mellom meg og deg. Det er vi som gjør det. Norge, Gud, bringer sterke, mektige og kraftige menn inn i Levis ministry. Wow. Folk som virkelig vet hvordan de grisebanka Satan har lagt seg til her. Gud gjør noe voldsomme greier. Og vi blir et rått team. Vi kommer til å være på et toppnivå som ikke du aner. Dette her, vi kommer til å drive med i gruppa her nå. Det er så stort at det er mye av det her som blir levert her. Du får ikke menigheten engang. Det her er veldig spesielt team som Gud har satt i sammen. Når vi kom på plass, ordentlig alt sammen. Nå har jeg glimret med mitt fravær.
Fordi jeg har så veldig mange andre oppgaver for å så lande avtaler så at gruppa skal bli mer solid. Jeg jobber for å få vekk kvantitet. Jeg jobber for å få inn kvalitet i gruppa. Så for det om at ikke jeg viser mitt ansikt her hver dag, så betyr det ikke at jeg glemmer deg, min venn. Jeg elsker deg. Du betyr veldig, veldig mye for meg. Og jeg ber ofte for deg. Og jeg ønsker at Jesus skal bli den største i ditt liv. Amen. Og vi skal fortsette med dette her. Jeg håper du forstår nå, før vi avslutter her nå, og klokka flyr. Men jeg håper du forstår nå at det betyr en råtass. En råtass elsker sine fiender. En råtass går på byen og elsker alle mennesker, er full av den hellige ånds kraft, legger hendene på de syke, helbreder dem. Den her sier, nei, nei, ikke gjør det. Nei, nei. Fordi den er under forbannelsen. Den vil hindre deg til å gå ut. For den hører på Satan. Ja, den gjør det. Den er styrt av Satan. Derfor så skal du aldri høre på den. Hør på den. Her bor den hellige ånd. Den følger Gud. Den følger Satan. Derfor så skal den dø. Det betyr tap ditt kors, sa Jesus. Wow, den dør. Og da hører du ikke mer på Satan. Da er det bare dette som overtar. Og da hører du bare på Gud. Det er frelsesprosessen som vi skal lære mer om, sånn at du får dette på plass. Og så før jeg stopper helt, så må jeg bare få ta imot nå. Masa er Troy voldsomt mye her. Still spørsmålet en gang til, Troy. Og så skal jeg svare deg. Du skjønner at jeg er i ånden, så jeg ser ikke alle de tekstene som flyr på skjermen. Jeg sitter nå og hører Gud tale til meg. Og det jeg hører Gud tale til meg, det sier jeg rett ut til deg. Og når jeg leser på meldingene dine, så er ikke ånden aktiv. Men kjøttet mitt er aktiv. For nå må jeg være fornuftig. Og så leser jeg. Troy spør hvem. Det er ikke ånden min nå. Men nå var det kjøttet mitt. Jeg vet ikke hvem. Legger spørsmål. Jeg vet ikke hvem. Hva er hvem du snakker om nå, Troy? Er det Satan, Gud, Jesus, deg eller meg? Still spørsmålet på en annen måte. For jeg er ikke med den. Når jeg prater her sånn, så bruker jeg ikke den. Den bare vekk. Den blir satt et sted. Jeg bruker den. Den her kommer i transe. Det er den som ikke prater med Gud. Amen. Så det var det. Så nå vet du selv, spør deg selv i hjertet ditt. Er jeg råtass? Det gjør du før du legger deg i kveld. Spør deg selv, jeg spør Jesus. Jesus, er jeg råtass? Er jeg råtass? Halleluja. Hans Erik Wien spør hvor mange jeg har lurt. For å si det sånn, å tro på Gud er lurt. Det er Guds ord som er sanne. Satan lurer mennesker inn i fortapelsen. Jeg redder mennesker. En annen ting, Hans Erik, er det at jeg har sannsynligvis verdens viktigste jobb. Jeg har det. Ja, så tenker du kanskje at, ja da, hva med legene liksom? Hallo, er du sikker på den der? Ja, en lege, han kan få i gang blodpumpa di hans. Sånn at du lever noen år til. Han kan til og med sette inn en pacemaker. Så at du har kontroll på pumpa di. At den slår noen... I logoen er det bildet av en fyr med hvit frakk. Er det med brennende kors? Er det relatert til Ku Klux Klan? Ja, det er det. Styr unna det. Djevelens verk. Forferdelige greier.
Så en lege får igjen blodpumpa. En advokat. Han kan redde skinnet ditt i en rettsak. Men de vil aldri redde din sjel. De kan aldri redde din ånd fra helvete. En lege redder aldri din ånd fra helvete. En psykolog lærer deg bare å leve med de problemene du har. Han vil aldri fjerne dem. Jeg redder din ånd. Jeg redder din sjel. Du kommer til himmelen. Derfor vil jeg påstå det at jeg har verdens viktigste jobb. Jeg har det. Amen. Jeg står for ånd, sjel, legeme. Amen. Glory to God. Nå må jeg avslutte her. Halleluja. Ja, du kan velge din egen Gud, Hans. Og mange velger å tro på noe som ikke er sant, og da blir man forført. Her er bruksanvisningen på livet. Her står sanningen fra starten til enden. Les Bibelen. Halleluja, glory to God. Tusen takk dere for at dere har vært med og følt meg på denne sendingen. Jeg er så veldig glad for at dere gjør det. Gud har satt meg her. Det er et mirakel. Alt dette at du og jeg er her, det er et mirakel. Så jeg har en liten tid igjen, og så kommer Jesus og henter oss. Så den som velger Jesus da, før den tiden, ingen vet når Jesus kommer. Det kan skje om 10 minutter, og det kan skje i morgen. Og derfor er det viktig for meg at du gjør et valg i ditt liv. Ta også gjør et valg i ditt liv. Du skal leve evig, og valget du gjør, det er her på jorda. Så at du velger det livet ditt, du velger, alt det du kan velge egentlig, det er Jesus. Du har jo allerede Satan som far. Så alt det du, Gud har gjort det veldig enkelt for deg. Du kan bare velge Jesus. Du kan ikke bomme der. Jesus, da velger du han, hvis du vil til himmelen. Du som ikke vil til himmelen, du har jo allerede Satan, så du bør ikke velge. Forstår du da? Og du som ikke velger, du har allerede også valgt djevelen. Så jeg ønsker av hele mitt hjerte at du velger Jesus Kristus. For han er veien. Han er ikke en av veiene, men han er veien. Og så er han sannheten og livet. Fordi den veien han er sannheten, og den vil føre deg til livet. Så Buddha og Allah og Mohammed og alt det røret der sånn, de er ikke noe vei. Ikke til himmelen. Kanskje hvis de er noen vei, så er det til helvete. Jesus er eneste veien. Amen. Ta imot Jesus i dag, og så bli frelst. Før Jesus kommer og henter oss, det er bare noen dager til. Vær så snill, min venn. Halleluja. Glory to God. Så jeg sier hjertelig takk for meg i dag. Nå har jeg har lagt igjen en bønn i den streamen her, sånn, så bare be den frelsesbønnen. Og så blir du frelst. Du ber med ditt hjerte, med tro, og så taler du. Og så blir du frelst. Amen. Ha det bra. Jeg elsker dere alle sammen. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Halleluja. Amen. Gud bare velsigne deg, Jesu navn. Jeg bare på Facebook, forstår du? Og når jeg lager en liten gruppe, og den telefonen vi blir redd, rister på bordet, forstår du? Det var de sjakra som hører et maskingevær. Og det var det for noe, det meldingen på Facebook. Det hundrevis som slenger seg inn i gruppa. Og det bare vokser og vokser og vokser, og vi deler Guds ord der, forstår du? Det Herren som gjør noe i disse tiderne her. Halleluja! Ha ha ha!